God morgen. Jeg håper dere hører meg. Jeg har tatt på meg finstasen. Jeg skal ut og gå. Pia sover. Klokka er 8:30. Jeg har vært våken i 1,5 time allerede. Så, tjo. Men jeg tenkte jeg skulle ta meg en gåtur i stedet for å bare ligge her. Og så får vi se hva dagen bringer. Da er jeg tilbake fra turen. Jeg gikk i 3 kvarter, noe som var veldig deilig. Pia har nå stått opp, derfor kan jeg prate høyere. Så nå skal vi filme litt videoer og sånn. Vi har fridag begge to. Vi skal til mamma og spise taco i kveld, det gleder vi oss masse til. Nam-nam taco. Så vi får se hvordan det blir, men vi skal i hvert fall få filme en del videoer, håper vi. Nå er filmesettet klart, holdt jeg på å si. Her skal Pia og jeg sitte, og der er kamera. Vi skal filme at vi sminker oss med feil hånd. Mande! Vi har nå nettopp filmet No Mirror Makeup Challenge. Yes. Det her er sånn vi ser ut, så det er ikke blitt for ille. Nei, det var faktisk, det var vanskelig, men det, ja. Tydeligvis så har vi rutinen inne i hendene, så det gikk greit. Ja, jeg har mascara på det øyet her, så jeg ser helt tåkete. Men jeg ble veldig fornøyd med øyenskyggen jeg brukte. Jeg brukte de to her sammen. Det er en sånn eyeshadow stick fra Art Deco, og så er det en sånn loose eyeshadow fra Rimmel. Så jeg synes ikke det ble gærent i det hele tatt. Nei, jeg synes ikke det ble ille. Jeg synes vi er flinke. Ja, vi var flinke. Så nå har vi filmet 2 videoer. Så nå skal jeg gå og vaske ansiktet mitt, for jeg har på følelsen at jeg har brukt veldig mye produkt. Pia har på følelsen at hun sitter med halve paintpotten på øyet. Det har vi gjort hittil. Det var morsomt da. Ja, nå skal vi vaske oss litt i ansiktet, og så skal vi spise litt lunsj, tenkte vi. For nå begynner det å bli tida for det. Ja. Klokka er bare 12, herregud. Holy crap, klokka er bare 12. Vi har vært tidlig oppe ut. Jeg har vært våken i 5 timer alt, jeg. Yes, da er vi straks klare til å dra til mamma og spise taco. Vi la ut et bilde på Instagram i går, og jeg tenkte jeg skulle bare nevne det her i dag også, at det nærmer seg jul. Og Pia og jeg har lyst til å gjøre en liten ting for dere, holdt jeg på å si. Så det vi gjør er at fram til 22. november, så kan du sende oss adressa di på mail. Mailen er linket under her. Og så skal vi trekke ut 20 stykker som vi sender julekort til. Det er bare en måte jeg og Pia har lyst til å takke dere for all støtte og alle fine kommentarer og det at dere liker videoene og Instagram-bildene og alt sånt. Det er bare noe vi har lyst til å gjøre for dere. Så send oss adressa di, så kanskje du får et julekort. Hvis du er under 18 år, så spør foreldrene dine om lov til å gi bort adressa di. Så blir det veldig bra. En annen ting vi skal nevne i vloggen i dag, er planen for neste år. Vi la ut video om det på Instagram i går. Men, ok, så YouTube-planen vår for 2016 er som følger. Vi har lyst til å legge ut 1 ny video hver dag. Det vil si at i 2016 så skal vi legge ut 365 videoer. Pluss, pluss, du vet, det kommer til å komme flere her noen dager også. Vi har veldig lyst til det. I år så har vi hatt det målet med bloggen vår, så at vi har lagt ut 1 blogginnlegg hver dag. Det har vi klart å holde frem til nå. Så vi håper, eller vi tror og håper og vet, motsier hverandre litt, men ok. Vi vet at vi kan få det til. Så legg igjen meningene deres under her. Kommer du til å bli lei av oss hvis vi legger ut 1 video hver dag? Ja. Det er på en måte det som det står på nå. Blir det for mye? Hvis dere synes det blir for mye, så må dere si ifra, ja. For da kan vi heller komme på en annen dag, eller hva vi gjør for noe. Ja. Så legg igjen en kommentar, fortell oss hva dere synes om ideen vår. Og jeg vil bare si at tusen takk for alle tilbakemeldingene angående om jeg skal på en måte dokumentere da min reise nå fram til gastric sleeve-operasjonen. Dere var veldig positive til det, så det kommer jeg absolutt til å gjøre. Jeg har ikke helt funnet ut hvordan jeg kommer til å gjøre det enda, men mest sannsynlig så blir det på en måte da i form av vlogger der jeg kanskje prater en del, altså at det blir at jeg vlogger når jeg er på sånne ting, og at det da bare blir om det. Ja.
Så vi får se hva som skjer. Nå skal vi til mamma og spise taco. Har du pakka ned det vi trenger? Nei, det ligger noen ting der som vi må ta med. Okay. Da lager vi taco til mamma. Jeg er på skjæreoppdrag, kan jeg si. Og den her skal Pia få lov til å skjære opp, for jeg hater å skjære opp løk. Zoe was a collector of occult items, and she wanted to know if the auction house was interested in selling them for her. When you got there, was she alive or already dead? Dead. God natt, folkens. Vi er nettopp kommet inn døra fra mamma. Vi har sittet og sett på Charmed. Åh, vi koser oss. Dette tror jeg er sånn 100. gang vi ser den serien eller noe sånt. Men det er favoritserien til meg, Pia, så what can you do? Tusen takk for at dere følte oss i dag. Vi kommer tilbake med en ny vlogg på lørdag. Da skal vi til Oslo og besøke Helle Sangfugl. Og vi gleder oss så mye, og det blir kjempegøy. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Natta!